Vi bryter inn I denne direktesendingen fra Mannen I Møre og Romsdal for å sende Nissemanns nyårstale. Dersom du ikke har fått med deg hele dagens minutt for minuttsending, sender vi et redigert sammendrag av høydepunkter like etter Kveldsnytt. Vi har et vakkert land fra fjell og ut til strand, bygder og by. Større enn Dovrefjell troen på oss selv, oljeformue idrettshall, nesa høyt I sky. Kriser og krig og død, sykdom og fattig nød, men ikke her. Vi har det bra her nord, hvor alle nordmenn bor. Her har vi duk og dekket bord, vi har nok dessert. Kjære medmenneske, et år ligger bak oss, et nytt står for døren. Jeg har tatt på dressen og vært hos frisøren, og funnet frem inspirasjon. For 6. gang bruker jeg julen på dette, mens andre har nok med å spise seg mette. En tale min tradisjon. Malaysia Airlines har mistet et fly, sporløst forsvunnet I sjø eller sky, I lag med et par hundre mann. Terror, maskinfeil, Al-Qaida eller IS. Ingen kan vite når sant skal sies. En klarsynt vil si at de ligger I vann. Men på Lampedusa, der letes det mindre. Der jobbes det mer med å stoppe og hindre. Velstand visst ingen rett. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Vi leter jo kun etter folk med billett. Og så Ukraina, som ville mot vest. Så Russland tok Krim som vennskapelig gest. I Syria, krig mot en fyr. Fremmede krigere raider distriktet. USA bomber, men hvor skal de sikte, når alle like på styr? Storbrann I Lærdal og flommen I Odda. Men mest av alt husker vi fjellet I Skodda. Katastrofe. Snart det slutt. Men det det store, og det det glupe, at mannen han står, selv om seertallene stuper. Nedtur, minutt for minutt. På sjakkbrettet har det vært VM igjen. Carlsen mot Annan, de 2 beste menn. Og Magnus, han sto imot. Så holder vi pusten og glemmer å leve med håndball og boksing og langrenn på TV. En sjakknerd også en sportsidiot. Regjeringen styrer med sin politikk. Uførekutt og skutertrafikk. Fra meg får de ingen fanfare. Budsjettet bar med seg en gave I år. En plastposeavgift som ingen forstår. For rikinger flest ble det penger å spare. Kanskje du har følt deg plaget av myggen. Det bare blåbær mot styggen på ryggen. Tanker kan skade din helse. Når noen I nærheten virker litt trøtte, et menneske trenger din hjelp og din støtte. Da krever det lite å frelse. Et år går mot slutten, desember kald, og noen vil feire en gutt I en stall.
Vi feirer med feit mat på fat. I januar vil vi betale for trening. Ta bilen til senteret, det gir jo mening. Effekten svært moderat. I år har vi juletre laget av plast. Jeg jo en liten naturvernfantast, men midd I overkant. Jeg må kompensere for mine nevroser. Til neste år kjøper jeg 0 bæreposer. Summen av plast konstant. Pappa, hva det du driver med? Ingenting. Bare gå og legg deg igjen, du. Herregud, pappa, du rar. Året som kommer gir gleder og tap. Ekstremvær og ulykker, terror og drap. Og brann vinner ikke noe gull. Northug vil gjøre noe rart, vil jeg tro. Pressen vil kreve ministermanns blod. På Facebook vil folk dele tull. Hva tenker du året som kommer vil gi? Noen ser frem til et VM på ski, en gullrus for folk til å sveve. I friluftslivåret skal jeg dra I felt. 12 netter ute, I hytte og telt. Pyser ser Monsen på TV. Bruk dette året og finn ditt talent. Korsanger, brødbaker eller skribent. Du flink, la andre få se det. Og måtte du få alt et nytt år kan gi. Godt fiske, nok multer og rik fantasi. En fullkommen hverdagslig glede. Godt nyttår!